Nå er det ikke ferie i det hele tatt. Nå er det Vinterlyd og Oslo Spektrum, og så skal vi til Texas på noe som heter South by Southwest, som er musikkfestival der. Så det er mye å putte fingre i. Hva får vi høre av dere på turnéen? Det blir en og det er vanskelig å velge, altså. Det er veldig vanskelig å velge. Vi diskuterte det i natt, og natta før det, hvilke låter vi skal spille. Men jeg vil anbefale at folk kommer, og så får de finne ut der og da hvilke låter vi spiller, fordi vi ikke helt sikre. Dere har jo laget en låt som handler nettopp om denne krefttematikken. Altså sånn generelt så har jo vi fått treffe da, folk som har vært syke opp gjennom de årene vi har drevet med Carpe Diem. Det er veldig rart for oss at selv om det er, man blir på en måte smigret på en rar måte også, men at folk synes det er liksom, ok, nå er jeg syk, men jeg kunne tenke meg å treffe det bandet jeg liker å høre på. Så ja, det har jo på en måte inspirert til hvordan man skriver og hvilke låter man velger å ta med på albumet sitt og sånn. Men det er vanskelig å skrive om. Det er ofte flere år etter man i så fall har vært i et sånt møte at man klarer å skrive om det. Det var veldig morsomt sist, og jeg føler Norge trenger morsomme og underholdende arrangementer på vinteren.